Denne videoen handler om Arbeiderpartiet sin rolle som statsbyggende parti etter 2. verdenskrig. Etter at du har sett denne videoen skal du vite hvordan politikk Arbeiderpartiet førte, og hvilken betydning det her hadde for Norge. 1. mai-dagen i hovedstaden fikk det vårværet som vi lenge har ventet på. Alt tidlig fra morgenen var folk på benene, og de forskjellige arrangementer og høytideligheter fikk stor oppslutning. På Jungstorget hadde Arbeidernes Ungdomsfylking sin tradisjonelle mønstring med Reidar Hysti som hovedtaler. Etter krigsutbruddet i 1940 rømte den norske regjeringen til London, og da var den en eksilregjering. Flere av regjeringene i denne Arbeiderparti-regjeringen ønsket å gå av etter krigen, og det kom på plass en ny regjering etter valget i 1945. Etter dette fulgte en lang periode bestående av bare Arbeiderparti-regjeringen. Mannen som var statsminister i denne perioden var Einar Gerhardsen. Han var enormt populær blant mange, og tilsvarende upopulær hos dem som ikke likte å stemme på Arbeiderpartiet. Han ble av mange omtalt som landsfader. Arbeiderpartiet hadde før 2. verdenskrig vært et kommunistisk parti, men de tok etter hvert avstand fra de andre kommunistiske bevegelsene i verden og meldte seg ut av det kommunistiske forbundet, Komintern. Kommunisterne i Arbeiderpartiet meldte seg ut av partiet på grunn av dette, og stiftet NKP, Norges Kommunistiske Parti. Gerhardsen var etter krigen kompromissløs i sin kritikk av kommunisterne, til tross for at politikken til Arbeiderpartiet var så nært du kan komme kommunisme uten å være et kommunistparti. Arbeiderpartiet dreide seg etter hvert bort fra planøkonomi og ble mer og mer sosialdemokratisk. Norge ble etter hvert en sosialdemokratisk mønsterstat, laget av og for Arbeiderpartiet.